Velkommen til Levanger. Velkommen på Landsfestival 2015. Navnet mitt Hans Wist. Og jeg så heldig at jeg har med meg en arrangørstab på 90 sangerbrødre. De fleste av dem står her for å arrangere årets festival. Og som festivalleder så det store forventninger. Og ikke så rent lite stilling, jeg ønsker dere velkommen til festival I Trehusbyen Levanger. En spesiell velkommen til presidenten og medlemmer av sentralstyret I Norges Korforbund, som da skal følge festivalen alle dagene her nå. Det Norges Korforbund Nord-Trøndelag, I samarbeid med Skogn Mannskor og Levanger Mannssonglag, som teknisk arrangør av årets festival. Planleggingen startet I november I 2012, Og gjennom deltagelse på Landsfestivalen I Ålesund og som observatører I Oslo I fjor, så mener vi å klart å tilpasse festivalen til de lokale forholdene som vi da har her på Levanger, under slagordet «Ta deg tid til det gode koliv». Årets musikalske profil musikk med folkelig tradisjon, og det også da gjenspeilet I de fagseminarene som vi har vakt ut, Og det gledelig at det veldig stor påmelding på de fagseminarene som går både I dag og I morgen. Et sentralt samtaleemne da vere. Det ble jo bra til åpningen, det faktisk oppholds. Men vi ikke opptatt av vere I dag. Vi opptatt av at vi tar fram det gode humøret, sangerglede og glimte I øyet. Nok en gang. Velkommen, og håper dere tar med dere de gode sangeminnene fra Levanger og Landsfestivalen 2015. Takk.
Kjære alle sammen, det en stor glede til meg som ordfører I Levanger å ønske dere hjertelig velkommen til kommunen og til Sjøparken her I dag I forbindelse med åpningen til Landsfestivalen for kor 2015. Kor og korsang en viktig del av Levanger, og etter det jeg har fått opplyst, så Levanger den kommunen I landet som har flest kor I forhold til folketal, og da passer det godt at årets Landsfestival lagt til Levanger. Festivalen en stor berikelse for både deltakere og innbyggere I kulturkommunen Levanger. Vi har, som en Hans Vein på Sjøsak, kunnet ønske oss enda bedre vel, men det det ikke noe å gjøre med. Landsfestivalen et gedigent arrangement som krever enorm planlegging, og som et lite tegn på hvor glad vi for at noen villig til å ta på seg dette ansvaret, så ønsker jeg gi en blomsterhelsning til festivalgeneral Hans Vist, Og med det så erklærer jeg Landsfestival for kor 2015 offisielt for åpnet. Jeg har litt mange roller her, synes du det går bra. Rondvei skal da dirigere nå, sammen med korpset og alle dere. Det går et festtog gjennom landet, og det kan du ikke gjøre da I fjor. Gjør det ikke, ja? Hvis ikke, så står den I programmet som de har fått. Bla opp! Spill opp! Har vi fått det da? Fire vers! Ja. Distriktsleder I Norges Korforbund Nord-Trøndelag, Rondveig Skyringstad. Vær så god. Kjære sangervenner. Velkommen til Levanger. Dette bare helt utrolig herlig, jeg må bare si det sånn altså. Som vertskap og som representant for Norges Korforbund Nord-Trøndelag
det her stas og se at så mange tar seg tid til det gode korliv. Dere her, og det kommer enda flere utover dagen. Vi kommer til å bli en helt glad sangerfamilie. Herlig! Å ta seg tid til det gode korliv, det viktig. Alle vet, intuitivt eller i form av forskning, at kor, sang og musikk helsefrembringende. Det et ordtak som sier at sang børste støvet av hjertet. Nå har vår Herre sørget for å børste støvet av det ytre, og så kan vi i helga ta en felles mental vårrengjøring og børste støvet av hjertet. For her det lagt til rette for at vi skal få søvn i alle varianter. I kirka, festiviteten, sykehus, helsetun, Siklestad, magneten, gater og streder, altså der dere vil befinne dere. Alt klappet og klart, og det takket være de to flotte korene her, og Hans, jeg får en liten applaus. De har hunget i stroppen både sent og tidlig. Så nå vil jeg bare si til dere, de skal ta for dere av det som helga byr på. De skal kose dere, de skal synge, de skal knytte nye bekjennskaper. Dere skal lære dere, nei, dere skal la dere få inspirere og imponere av hverandres sang og alt det som en glansfestival vil by på. Altså, velkommen til Levanger, kos dere. Takk. Amen.
har jeg gleden av å introdusere representanten I Norges Korforbund, Stein P. Høie. Vær så god! Kjære sangvenner, har dere det bra? Få høre en gang til, har dere det bra? Flott! Det noe annet å vente når presidenten kommer på podiet da? Så altså stunden her, det tid til det gode koliv. Og for Norges Korforbund, Nord-Trøndelag, Levanger Mannssonglag og Skogn Mannskor, så det som skjer her denne helgen kulminasjonen på flere års arbeid. Disse arrangørene har komponert et program som denne helgen samler intet mindre enn 35 kor, og om lag 750 sangere her I denne trønderske småbyen. Arrangementet tjuvstartet allerede I går kveld, som en god del av dere vel vet, I festivalpubben på Damskipsbrygga her I Levanger. Og det avrundes ikke før søndag formiddag, da med kor gudstjeneste I Levanger kirke. Og mellom disse ytterpunktene så det en masse som foregår, både I og utenfor Levanger by. Det ble nevnt disse seminarene av Hans Wist her I stad, altså de seminarene alene samler noe sånt som 175 deltakere, så det synes jeg veldig bra. Tre høydepunkter I morgen ettermiddag, kveld for mange av dere vil jeg tro, det det store korslaget på Stiklestad. Det konserten med Cantus, og sist, men ikke minst, selve festivalbanketten I